I dette tipset skal du få se triks som du kan bruke til å bytte ut den kjedelige standardfonten I Word med noe som du liker bedre. Så slipper du å bruke unødvendig masse tid på å bytte ut fonten I teksten I etterkant. Ikke gå glipp av denne, følg med. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvor enkelt du kan bytte ut standardfonten I Word Kalibri. Nei, ikke Kolibri, men standardfonten Kalibri I Word med noe som du liker bedre. Det tungvint å bytte til den fonten du ønsker etter at dokumentet skrevet. Så nå skal du få se hvor enkelt du kan gjøre det før du starter å skrive. Og har du en standardfont som bedriften bruker I profilen sin, så kan du også bruke dette trikset til å enkelt gjøre den til den foretrukne fonten I alle Word-dokumentene dine. Da ser alle dokumentene dine like og profesjonelle ut. Og det enkelt å få til selv, bare se her. Du kan begynne med å starte opp Word slik som dette. Som du kan se vil Word velge Kalibri-fonten som standardfont I det nye dokumentet. Ønsker du at dokumentet skal ha en annen standardfont enn Kalibri, og det gjør du helt sikkert, ellers har du kanskje ikke sett på denne videoen, flytter du muspekeren hit til den lille pilen som du finner på skriftdelen på menybåndet I Word. Når du klikker på pilen vil du få opp dette vinduet på skjermen din. Og det her du endelig kan bytte ut Kalibri med en ny font som du liker bedre. Velg først hvilken font du vil ha på listen. Her kan du velge mellom alle fontene som installert på Windows. I dette eksempelet går jeg for Arial. Når du har valgt fonten du vil ha, kan du avslutte med å klikke «Bruk som standard». Før du helt ferdig, velger du om du ønsker å velge fonten for hele dokumentet. Her huker du av for «Bare dette dokumentet» og avslutningsvis «OK». Som du kan se har du nå fått det dokumentet med Arial som standardfont. Bruker du og din bedrift en egen font I deres profil som du ønsker skal være standard hele tiden, kan du velge alle dokumenter basert på malen normal for å få din font som standardfont på alle dokumentene. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår. Vi kommer med nye tips hver eneste uke. Vi ses I en annen video.